Du kan se meg I øya og lyve til meg. Du kan si hva du vil. Jeg har ikke så mange forventninger til deg. Så bare gjør hva du vil. Jeg må lage mer suppe. Det undervurdert. Helt seriøst. Riktig type supper. Det slår ganske mange matretter. Men da skal suppa være god. Ekstraordinær suppe skapt av Gud. Løft meg I din ekstase. Erkjenn meg som din kompis, for jeg din kompis. Jeg lurer på hva som var I den teen. Jeg sikker på at jeg så Gud et sekund. Eller var det maten? Jeg ikke sikker lenger. Det var jeg som ble ett med suppa. Jeg ble en ganske god suppe. Jeg tror det noe I den teen. Møtte en kompis her om dagen. Veldig ålreit. Ganske koselig type. Håper han har det bra. Det virka I hvert fall sånn. Går det bra med deg? Ja, med deg ja. Ja, alt bra. Jeg prøver å høre etter de stemmene som hvisker. Det de som snakker sannhet. De sier at jeg savner å skrive meldinger til arkeologistudenten. Og jeg har så lyst til å flytte inn med henne. Og har ikke møtt henne enda. Men jeg kommer til å møte henne når tiden inne. Nå om dagen kjærlighetsforhold litt slitsomt. Jeg har for mye å tenke på, for mye å gjøre. Hvis noe skulle skje, så skjer det. Men på en måte ikke la dagdrømmer styre meg. Men det så mye mer som jeg klarer. Det funker bra. Jeg glad I å bade så mye at jeg har druknet to ganger. Det gøy å bade likevel. Det morsomt når man treffer med hodet først I vannet. Det noe med døden, den vokser på meg, og jeg liker det.